Trine Deli Kleve. Dette er den beste filmen jeg har sett på lenge. 10. Egor Filipenko. Fortjent. 10. Merete Linjære. Ingenting å takke. 10. Tore Pettersson. Ja, hvis jeg ikke skal bruke den nå. 10. Et Jørgen og Jørgine. 40 poeng. Tredje program. Grattis. Takk. Tusen hjertelig. Hvordan føles det her? Jeg litt målløs. Jeg vet på en måte ikke helt hva jeg skal si, annet enn at Jørgen fikk fram det aller beste i meg, tydeligvis. Hva betyr det her for deg, Jørgen? Du har jo gått helt til topp tidligere. 40 poeng, som sagt, i tredje poeng. Det må jo love godt. Herregud, det er jo helt sykt det. Jeg har aldri fått det så tidlig før. Og det er faktisk første full pott i år, så det er jo helt ekstremt gøy. Hvordan kan man toppe det her senere? Er det jeg også står og lurer på? Hva i alle dag vi skal gjøre neste gang? Vi får fikse det neste uke. Men du... Ikke nå. Du har jo vunnet før, og da også var det mye hopp, triks, løft som imponerer alle. Blir det også deres triks i år, tror du, for å gå hele veien? Altså, det ser ut som du likte det da, så jeg tror kanskje vi kan gå litt den veien igjen. Lykke til, ikke vel da? Tusen takk.